Hvorfor må det være så vanskelig? Du behøver ikke gå gjennom tusenvis av nettsider for å finne det du trenger. Vi er Enklere Russetid, vi har funnet løsningen. Vi har nå laget en ny app som heter Enklere Russetid. Det vi da har gjort er å samle all informasjon du trenger på ett sted. Det er så enkelt, og det er så greit. Appen vår inneholder forskjellige kategorier som gjør det enkelt for deg å finne frem til akkurat det du trenger å vite om russetiden. Vi i Enklere Russetid har alt du trenger å vite om russetiden. Der har vi på appen vår alt fra treff til klær og over til helse og sikkerhet, hvor vi da har fokusert på Nei er nei-kampanjen. Vær smart, spar tid og velg appen vår i dag.